de handles både på Nasdaq, og de handles også på The Ice. Hvis du gjerne vil laste dette ned, så er det bare å trykke på download, og det kommer opp en WinRAR, en sånn pakket fil. Og den ser sånn ut. Og så kan du ikke bare si close på den. Så han er rett i Excel. Så du kan hente ned hva du vil. Verden er så liten at jeg kan sitte med i Molde og gjøre alt jeg vil. Så her har dere egentlig alle opsjonskontrakter med referanse til underliggende, som dere ser 40.0369, opsjon C, en call. Hva tid han forfaller, produkttype, så har du et nummer som er knyttet til en 390, som også en referanse tilbake igjen, og hva tid strip name. Jeg forteller når tiden får falle. 14. Mars 14. Så den er død. Og det ser dere også fordi at den første datoen er 1. januar 14. Så går dere helt tilbake igjen her nå. Så dere kan se at siste datoen var i går. Så det er vel ikke egentlig, det er utrolig lett å jobbe med sånne markeder, fordi at dataene er lett tilgjengelige. Og så er jeg meget skeptisk til å se at folk lager spørreskjemaer, og får akkurat det svaret som de ønsker seg. Og så er det alle rapporter som kommer ut i sånne former, det er jo bestillingsverk. Her klarer du ikke å gjøre noen ting, slike ting. Her må du være objektiv også. Du klarer ikke å styre noen ting. Her kan du få sannhet. Du har vel kanskje merket det at det er veldig mange som bestiller forskningsrapporter, og de kaller det forskning. Ingenting med forskning å gjøre. Det er bestillingsverk. Så halvparten av det som kommer ut i norsk offentlig lys, det er bare tull. Har ingen verdi overhovedet. Meget skummelt, folkens. Så jeg tar ned det her. Tar ned den der. Og går tilbake igjen til utgangspunktet vårt. Jeg tror vi var på 13. Det var der vi var. Og så så vi på den. Og så, der var vi. Då har dere all den informasjonen dere vil, hvis dere vil, hvis dere ønsker det. Så nå skal jeg snakke lite til mer om renta, men dere har fått alle detaljene om beregningsteknikkene. Min viktige faktor nå er, hvordan kan du forklare det her? Hvorfor er det slike forskjeller? Og då er vi tilbake igjen til det som ofte blir lagt til grunn, og det er den der forventningshypotesen. Så vi snakker om en teori, og en teorien er om hvordan rentene vil se ut fremover. Og da må dere passe dere, for renten inneholder kompensasjon for inflasjon. Ikke sant? Så når dere ser en sånn stigende kurve, kan dere forvente? Jo, husk på at det ligger inflasjon der. Så når jeg ser en slik stigende rente, så tenker jeg, ja, vi forventer økt inflasjon. Men ok. Rising yield curve, suppose. Anta. Hva tror vi? Jo, eller forventningshypotesen sier jo bare egentlig at vi skal være indifferent med å gå på en enkel obligasjon som varer 2 år, og en obligasjon som varer 1 år av gangen. Enig?
Så hvis jeg har spotrenta et første året og spotrenta andre året, så må jeg være indifferent med at jeg har en samme tilsvarende på to år. Men husk på at den renten er oppgitt per år, den også. Så husk på det. Så hvis du da kan forvente en 12% på en to år obligasjon, og så antar vi også at du kan tjene 12% 10% på neste 12 måneder, altså ett år, ja, da kan jeg finne renten som er krevd andre året for at vi skal være indifferent. Se nå. Vi har for det første, vi har 1000 til å investere i 2 år. Ja, da ser vi her hva som skjer i den tilfellet. 1000, 1 pluss 0,12 opp til andre, gir 1,25. Hvis du i midlertid kjøper den i 1 år og 12 måneder, ja, da har du bare en gang. Du kan ikke opphøve den i 2. Da får du bare 1100. Hva må du ha i år 2 for å få 1254? Der står du i neste omgang. Så da setter jeg opp 1100 som jeg har fått første året. Så ganger med S2. Og den skal jeg neddiskondere 1 år. Sånn. Slik at jeg får den riktig i forhold til 1254. Så 1100 opp til 1254. Setter den inn med 1. Nå kan vi bare snu litt på uttrykket. Vi tar vekk 1-tallet. Og for under brøkstrykket 1 pluss S2, eventuelt alt dette som dere vil. Jeg har satt opp at S2 er lik. Dette er rimelig greit å regne ut. Det er vel ikke noe problem. Jeg skal vise dere det nå lenge. Nå tar jeg 1254 og deler på 1100. Minus 1. Sjekk at det uttrykket blir riktig. Bevis, overbevis dere selv at jeg har gjort rett her. Og så ser vi det. Den er 14,04. Det betyr den er langt fra 12%. Så, the expectation hypothesis, rett og slett forventningshypotesen, sier jo bare det at vi, om vi har spått eller terminrenta, et fett. Så terminstrukturen kan dere bare sette opp. Den er henholdsvis 10 og 14, første og andre år. Det er spått. Hva med termingilden? Ja, den er 10 og 12. Og da er det match mellom disse to her. Men da må dere merke dere at gilden på 2 år, den strekker seg over 2 år. Så da får du 2 år, 12%, dang, dang, 2 år. Mens 1 år får du 10%, også redemption. Dere ser dere får det samme på spot på første året, uansett. Men når året går opp til 2, 3 og så videre, da får du avvik. Og for at vi skal få en spot her, og slik at vi får 12% hvert år i 2 år, så må jeg ha 10% på første og 14,4 på den andre, for da får jeg den samme som en toårig obligasjon. La oss se på et eksempel til. Det er en utvidelse av den vi har. Men nå sier jeg det at vi er i 13% i tre, på en treårig bond. Da utvider jeg altså med 1 år. Så 12% 2 år og 10% 1 år. Det er terminstrukturen. Husk på hva jeg får da. Hvert år. Da har jeg en obligasjon på treårig der jeg får 13 hvert år. Hva får jeg da i S1, S2 og S3? Ja, da har jeg S1 på 10. Jeg har S2 på 14,04. Den beregner jeg nå nettopp. Men jeg kjenner ikke S3. Sett den inn. Ja, det er enkelt oppsatt. Vi må ha nesten 10, 14,04 og S3 skal være lik 13. Husk på 1 pluss hele tiden. Og da er det S3 lik 15,02%. Og da er det spotten henholdsvis 10, 14,04 og 15,2 for at jeg skal få en
terminrente på tre år. 13% hvert år. Det tilsier det spotrentene der som står nederst. Og dere ser nå da at terminkurven er stigende. Han faller oppover altså. Stiger oppover litt. Så vi har tid her. Og vi får en sånn kurve. En klassisk. Men husk på igjen, dette er termin. Husk på hvordan spotten ser ut. Og spotten må dere tenke sånn på. Han har ett år der. Så han ett år her. Og så han ett år der. Han blir bare streker altså. Eller punkt hvis dere vil ha det til. Jeg tror jeg visste det her. Det gikk litt for fort da. Den plansjen var ikke der. Men der, med andre ord, den kan du trekke opp. Der får du bare sånne innimellom ordet, spottene. Da er den på plass. Og så har vi da terminrenta. Så husker vi tilbake igjen til terminmarkedet, at det eksisterer et marked. Og da sier vi det slik at disse terminen, denne her teorien der, vår forventningsteorien, vi antar det rett og slett det er gode prediktorer på fremtidige spotrenter. Og det tror vi, det må være en lov altså. For hvis det ikke er det, at vi bruker den teknikken som jeg har visst dere, så skal jeg tjene penger på ingenting. Da skal jeg ta kronestykket herifra, og så putte over den lommen, og jeg har fått mer. Eller, hvis dere liker å tenke det, at jeg har penger i begge lommene, og så tar jeg og flytter den ene opp i ene lommen, og det plutselig blir litt mer. Hvordan gjør jeg det? Ja, det kan dere se her. La oss nå anta da at vi har, vi sa her, 16% i stedet for 14,04. Hva skal jeg utnytte det? Ja, nå tar jeg bare et stort. Jeg kunne tatt x kroner. Bare jeg har penger, så skal jeg utnytte det. Så det gjør jeg låner. Det er relativt lite beløp. Jeg har lånt 10 millioner. Da vil det bli interessant. Ikke sant? Nå låner jeg 10 000. For to år. 12%. Så er vi i slutten av år 2. Så vil jeg skylde altså 12.544 på grunn av at man betaler renta. Det er 10.000. Kan jeg også gjøre på to måter, til en annen måte. Jeg kan ta årlig lån. Så, det er 10.000 you have borrowed. I stedet for å gjøre noe med det, og bruke det til noen sånn annen ting. Så tar jeg og setter inn i obligasjoner, så gir henholdsvis en på 10 og en på 16. Ja. For det har jeg muligheten til. Ikke i stedet for 14,04 så fikk jeg 16, ikke sant? Får jeg den første på 11, og så et år så tar jeg de 11.000, og så putter jeg inn til 16. Da får jeg 12.760. The difference is 200 og 16. Pluss, altså, jeg har ikke gjort en tøddel. Jeg har fått mer inn i lommen da. Jeg har bare flyttet penger. Så hvis dere ser slike situasjoner, så er det bare å utnytte det. Og det er rimelig enkelt å lage et regnark der du følger dette for hvilken som helst bank. Sånn? Helt ok. Og jeg har et terminmarker også. Så hvis det ikke disse passer ihop, så kan jeg låse rentene fast, og jeg kan inngå en avtale over neste 10 år, der jeg tar ut en short profit. Short profit. Men nå skal ikke dere forvente dere finner så mye slikt. Fordi her er veldig mange flinke mennesker der ute. Også innenfor finans. Og det gir deg ikke noe gratis.
Så hvis du finner det, så må du gjerne tipse meg. Sånn. Det er ikke så enkelt å finne. I tillegg til rentene, så må dere passe på at det er noe som heter valuta. Og det er enda enklere å utnytte det, for der er det enda flere markeder. Men det er rimelig effisient, altså. Så det er vanskelig å finne muligheten. Husk på at rentene, de styrer hele valutamarkedet. Så det er ikke noe annet som gjør det. Så, dermed så vil dere få en ny situasjon. Ser dere da hva som skjer? Etterspørselen vil øke på obligasjoner andre året, på kortsiktige, og det vil presse rentene ned. Back to equilibrium. Det er alltid trykk i finansmarkedet, og det er sånne tullinger som meg som er det. Fordi at jeg vil alltid prøve å utnytte det. Og dermed så feller vi alt tilbake til likevekt. Og det er derfor jeg trenger spekulantene. Og dere må ikke komme ut og fortelle meg at vi ikke har behov for spekulanter. Det er det som bringer markedet tilbake igjen på plass. Sitt stille. Sant? Få markedet på plass igjen. Hvordan får du det? Spekulanter. Så må du bare være negativ til det, men det er faktisk en ekstremt viktig jobb. Ok. Så hva bestemmer? Nå er vi tilbake til Fischer. Og Fischer, han er en veldig smart mann. Han er ikke, det er ikke Frisch, men Fischer. Og Fischer, han sa det slikt. Han sa at 1 pluss nominell rente er like 1 pluss realrente pluss inflasjon. 1 pluss inflasjon. Og nå må dere merke dere hvordan dette blir da til slutt. For dere må utlede den ligningen der. Og da vil dere se at dere får en underbrøkken, overbrøkken og alt mulig som ganger med 1 pluss jord. Før dere kommer til endelig konklusjon. Så den må utkjennes lite grann. Så hvis vi har en, hvis vi tilpasser den lite grann, så har en fremtidig spot interest rate er like 1 pluss expected future interest rate pluss rate of inflation. Expected. Husk på igjen, det er forventningen vi snakker om, for vi snakker om fremtid. Ikke sant? Vi kan ikke vite med sikkerhet dette her. Så alt er forventet. Eneste som ikke er forventet, hva er det? Termin! Den ligger der. Åpen! Derfor så står det ikke expected på den. Ja, det står expected. Men du vet at det er et marked for det. Men det har ikke dere for spotten. Så hvis vi da antar vi har en konstant realrente som er rimelig på kort sikt, så sier Fischer-relasjon at det er rett og slett den, hva er det som styrer terminstrukturen? Jo, det er inflasjon. Så hvis vi bruker det tidligere eksempelet med S1, S2, S3, så sier det at Fischer effect implies that rising future interest rates arises from the fact that inflation is expected to increase from its current level. Med andre ord, ser dere en sånn terminstruktur som er stigende, så er det inflasjon som forventes å øke. Ingenting annet. Så, hvis du har en stigende terminkurve, stigende inflasjon, fallende inflasjon, og en stabil, så har du en inflasjon som er rimelig stabil. Med andre ord, hvor er sentralbanksjefen når han kommer ut og skal fortelle litt om rentenivået i Norge, når du ser at rentekurven er stigende? Det er jo bare rett og slett å lese av den. Så jeg trenger ikke noen uttalelse fra han, kameraten der nede. Han kan flytte til Nordpol. Trenger ikke han. Du har terminkurven. Du vet dere det. Jeg tar ikke opp noe så komplisert som transisjonskostnader og skatter. Det kan dere få lov til å gjøre selv. Men merk dere.
Hvis jeg får renta hvert år, det er en uheldig situasjon. Så jeg tar gjerne og utsetter rentene ett år, jeg. Derfor, merker dere det oppsettet som jeg har her. Fordi jeg klarer jeg å forskyve skatten senere. Topp. Ja. Og jeg må betale renta. Jeg må betale skatt på renta. Sånn. Så jeg tar med meg noe sånn, et lite eksempel også til dere. Og hvis det, må gjerne se på det. For jeg er jo også trekke ut skatten. Og vet nøyaktig hva som er forskjellen. Og dermed så vil dere få en ekstra kompliserende faktor. For disse faktorene her skal være lik etter skatt. Se på eksempler. Det er litt komplisert. Men. Se deg mer enn gjerne. Så. I midlertid så vil jeg nevne to mer ting før vi slipper rentene. Merk dere at det er noe som kan kalles en likviditetspreferanse. Folk vil gjerne ha penger framfor å utsette konsum. Så det er noe med konsum igjen å gjøre. Sant? Utifra den rene forventningshypotesen, så både de som låner og de som investerer skulle bli indifferente mellom lang sikt og kort sikt. Husk likevel, all fremtidig avkastning er usikker. Det gjelder generelt, ikke sant? Og vi vet, når det er usikkerhet, så ønsker de penger heller i dag. Så er det likviditetsankvar. Så hvis rentene går opp, så vi ønsker de rett og slett å ta fordelen ut av det. Sett pengene inn på den økte renten. Hvis du har låst den da inne på en obligasjon med lavere rente, så har du, beklager du til deg selv. Eller motsatt, for hvis du er en investor. Hva er da, merker dere, differensen mellom de som tar opp lån og de som er investorer? Husk på, borrowers, altså de som ønsker å låne, låner langt. De ønsker å låne langt, kjenne sine forpliktelser og kjenne sin risiko. Hva er risikoen? Ja, for hvis du går langt, så har du bestemt for risiko. Hvis du er kort, så kan du risikere at du må rebalansere hele tiden. Og da får du nye renter hele tiden. Og hvis du da ser på en terminrente som er stigende, så vil du heller, da vet du at renten vil komme til å stige, og da får du risiko. Hvis du låner langt 30 år, så har du låst renten din i 30 år, tror du. Husk på at bankene gir et tilbud om å låse penger. Du behøver ikke å gjøre det. Men da må du huske på at hvis renten er flytende, så rebalanserer du lånet ditt hvert år. Så, likviditetspreferanseteorien konkluderer med at uansett hva terminstrukturen, uansett om det er forventning eller Fisher-effekten, likviditetspreferanse for investorer og låntakere rett og slett tvinger den kurven her oppover. Det tvinger han rett og slett oppover. Og det er likviditetspreferansen som er. Vi ønsker mer penger kontra papir, hva som helst. Det siste jeg har med meg, som også er en teori rundt renten og terminstrukturen. Nå har vi snakket først om forventningshypotesen, det har vi regnet på. Nå har jeg snakket om en annen teori, likviditetshypotesen. Og den siste er segmented market. Segmenterte markedet. Og da, hvis det er segmenterte, så må dere merke dere slik. Noen personer ønsker å investere kort, andre ønsker å investere langsiktig. Det å gå kortsiktig
Og en serie av det. Det skulle være omtrent som et godt substitutt for å endre på en gå langsiktig, altså. Men nå merker dere, det er rett og slett går stikk mot forventningshypotesen. Så hvis dere skal studere renta, folkens, og dere søker etter forklaringer, så har dere uansett hva dere vil, så har dere en forklaring. Men da må dere huske på at forklaringen ligger der, og hva er forskjellige markere som ligger der. Jeg bare avslutter med, om du har langsiktige renter, er over eller under den samsiktige, den kortsiktige renten, så vil tilbud og etterspørsel over tid tilpasse markedet. Uansett om det er segmentert eller ikke. Og det er litt greit å vite. Ellers er det arbitrasjemuligheter. Penger i en lomme, to lommer, blir mer i en lomme. Husk på hva jeg visste dere med arbitrasjemuligheten. Så konklusjon, kan som et korrekt, vi vet ikke, vi klarer ikke å svare på det. Vi sier vel det slik at det ligger litt imellom. Men den sanne, den pure expectation hypothesis som jeg visste dere først, er vel den som lites på mest. Derfor så brukte jeg mest tid på. Men husk på at dere har en få tilfeller av både den der og den der i perioder. Og dere trenger det. Forklare rentene. Merker dere problemet har? Det er også løst. Må gjerne gå igjennom og se hvordan jeg har gjort det. Og også graf som jeg har vist dere tidligere, som er etterlignet her, som jeg har sett en strek på. Der har jeg punktene. Så det er spottene. Og den rette linjen der er termin. Sjekk at dere finner ut av det. Jeg også, der er tre spørsmål som jeg har gjort. Og løs den for å se om dere klarer å finne terminrenter og spotrenter utifra det eksempelet som jeg har gitt dere. Det jeg vil ha til slutt i dag, og som jeg fortsetter med litt i morgen, det er da selve finansieringsbeslutningen fra bedriftene. For det vi vet, det er at finansiering skal ikke ha noen betydning. Men glem ikke hva jeg har snakket om renta, aksjemarkedet og alt mulig det ligger her. Jeg skal si litt om det i dag også. Men merk dere nå litt at finansiering skal ikke ha noen betydning, og nåverdien altså på en finansieringsprosjekt skal være null. Men sånn er ikke det. Husk på hva Innovasjon Norge holder på med. Når det gir deg billig kapital, så må du være klar over et finansieringsprosjekt har positiv over det. Med andre ord, realprosjekter kan være negative. Hvis du får billig kapital fra Innovasjon Norge med positiv over det, så vil summen av den investeringen du har gjort i real pluss over det du får for finansieringen, summen av det blir positiv. Og vi kaller det distriktspolitikk. Ja, er det det? For når realprosjektene er til Novari, så trekker det ut mer ressurser enn det skaper. Og det blir en total feil allokering av kapital. To ekstremt viktige argumenter. Jeg bare sier til dere følgende, at den kapitalen dere bruker på sånne ting som det, hvis det realprosjektet er negativ, så er det bedre å plassere pengene i banken. Bare for sagt det med en gang. Så Innovasjon Norge må ikke være den som skaper prosjektet. Det medfører det at du bruker mer ressurser
enn du skaper. Det tror ikke Innovasjon Norge har skjønt. Men, det er distriktspolitikk. Må dere legge det fra dere. Med de ressursene vi har langs kysten, så må ikke vi snakke om distriktspolitikk. Hva er det som gjør alle flyttes ned til Oslo? Det er ikke våre ressurser i alle fall. Det er heller det at politikerne sitter i Oslo. Så pass på dette med ressurser, folkens. Så her er det der vi tenker oss rundt egenkapital. Så husk på at det er to måter å skaffe seg egenkapital på. Nei, kapital på. Egenkapital og fremmedkapital. Så når XSL går på børs nå, ikke sant? Hva gjør han? Skaffer seg egenkapital. Og hva er det de gjør da, når de går på børs? Jo, de har en offentlig emisjon og en nystarting. IPO. Initial Public Offering. Så det heter fint på amerikansk. Det har vært ganske mange av det. Og stort sett så har vært folk vært vellykket, disse plasseringene som skjer. Jeg vil bare passe på at hvis vi skal få dette til å fungere, så er det også noe som heter privatplassering. Da vil du gå og plassere kapital på en mindre krets av personer som du vet har kapital. Og så etablerer du selskapet til en mindre investorgruppe. Du er ikke på børs. Offentlig børs. Aksjeutvidelse, det er da et selskap som allerede er på børs og ber om ny egenkapital. Utvider egenkapital på grunn av veldig mange gode prosjekter, for eksempel. Vi har et kompliserende moment på aksjeutvidelse. Og det må jeg ta til dere. Og det er at i Norge så har vi krav til at eksisterende aksjonærer i en aksjeutvidelse skal holde det skadesløse. Det betyr at hvis da kursene endrer seg, så skal det få lov til å få tegningsretter. Tegningsretter som gjør det muligheten for det å holde seg skadesløse. Så det her har vi en liten sånn situasjon. Så tegningsretter i Norge må vi ha med oss, om dere liker det eller ikke. Merk dere da at KM gange M, det betyr rett og slett gamle aksjer. Og verdier det er. Pluss nye. Og så er det spørsmålet den KNN. Det er emisjonskursen. Og det er med andre ord, den nedgangen pluss den nye, ved bare en aksjeutvidelse, så skal verdien være den samme. Ingen nye endringer. Ingen ny informasjon. Bare en aksjeutvidelse, ikke sant? Og den betyr at markedsverdi på aksje ettertegning, førtegning er KM, delt på M. Sant? KM gange M over M. Det er per aksje, KM. Mens etter, så vil det være KM gange M pluss KN gange N, delt på M pluss N. Så maksverdien skal da reflekteres i en tegningsrett. Så hva er da tegningsrettens verdi? Den omsettes på børs på lik linje med en aksje. Hva er det og tegningsrettens verdi gitt den nye verdien her? Så den nye aksjene får. Ja, da kan vi sette det opp. Først så legger vi merke til at vi tar maksverdien minus emisjonskursen. KN. Og så tar vi at hele det uttrykket og deler på brøkken. Hvor mange nye gamle aksjer har du i forhold til nye? Bare omskriver vi det litt. Flytter M over N under brøkken på begge. Da legger jeg merke til at det blir et ganske komplisert uttrykk med masse ledd. Men vi skal få det enkelt til slutt. Vi bare utvikler det. Får vi den her, bare utleder det igjen
setter over på en brøkstrek først. Dere ser kanskje at det er akkurat samme uttrykk, men på ett en brøkstrek. Så dere ser at grunnen til at jeg gjør det første på linja overfor det, ser dere det at navnene der er lik, der man får over på en brøkstrek. Og kan jeg kutte, og da får jeg den enkle uttrykket at jeg får M over, og parentes KM, altså antall verdien før emisjon, minus verdien etter emisjon, KN, over samme brøkken. Forholdet MN, ganget med M pluss N. Men det kan vi utvide, stryk enda mer. M-en kan strykes, som dere ser overfor. Først neste ledd, M-en strykes med den M-en under. Og jeg får KM minus KN over 1N over M pluss N. Her kan jeg stryke mer. M og M går inn, begge deler. Så det er nok med å skrive M over N. N over N er 1. M over N må jeg ha. Så det blir 1 pluss M over N under, og så får jeg differensen mellom KM og KN. Så enkelt blir det til slutt. Og da kan jeg vise deg i form av et eksempel. Anta 150 børskurs før emisjon. Emisjonskursen er alltid lavere. 120 her. Og jeg har 100 gamle, 50 nye. Sett rett inn. Du får en betalt 10 kroner hvis du gir fra deg og selger en aksje. Men da må du, den som kjøper en ny aksje, må betale 10 kroner til deg før du får lov å kjøpe den nye aksjen. Så tegningsretten din, det er at du kan kjøpe den nye hvis ikke du vil kjøpe den selv. Så kan du selge den for 10 kroner. Men da blir altså KN, for den nye aksjonæren, det er 10 kroner pluss emisjonskurs. 130 altså. Så, hvis du skal ta et valg mellom privat og offentlig emisjon, da er det disse faktorene som er viktige. Størrelse, hvor stor spredning du vil ha. Offentlig emisjon vil jo alltid være størst spredning på. Risikoen er størst for offentlig emisjon. Kostnaden er størst for offentlig emisjon. Du får ønsket publisitet. Hvis den er stor, så tar du offentlig emisjon. Og det tar betydelig lengre tid med offentlig emisjon enn en privat plassering. Enkelt fortalt. Så, til slutt i dag. Og dette er viktig. Hva oppgaver har vi et aksjemarked for? Jeg vil ikke bruke så mye tid på selve kapitalmarkedet. Det skjønner dere. Likviditet er også. Det skjønner vi alle sammen. Vi ønsker å få inn informasjon. Derfor så har vi likviditet for kjøp og salg. Husk på at en aksje er bare en andel eller en eiendel. I stedet for å selge eiendelen i bedriftene, så selger du en aksje. Og en aksje, det er den eiendelen, ikke sant? En liten del, ja. Derfor så har vi aksjer, rett og slett fordi du skal få lov til å omsette det. Det husker vi tilbake til. Så dette med diversifisering, det kjenner vi også til. Så dette med desentralisering av makt til flere, til en som vil være investor. Men det viktigste, det er renovasjon. Det som renholdsverk i Molde, ikke sant? Få vekk inkompetanse. Det er veldig viktig. Så kapitalmarkedet, hvis nå verdien på en aksje faller, hva er det signal om? Ja, det er ikke nødvendigvis det at markedet er så dårlig. Hvis markedet generelt sett for bransjen er bra, og markedet begynner å falle, så er det en rett og slett en vurdering av at ledelsen ikke gjør jobben sin. Nå skal de vekk. Og vi kaller det rett og slett markedet for selskapskontroll. Og markedet for selskapskontroll, fusjoner og oppkjøp. Oppkjøp er rett og slett en renovasjonsmekanisme.
De fleste virksomheter finansierer sin virksomhet via tilbakeholdt overskudd. Likevel, 2/3 av veksten i de siste årene har blitt finansiert av det. 1/3 blir skaffet gjennom gjeld eller egenkapital. Så der er vi picking order. Husk på picking order. Tilbakeholdt overskudd, gjeld, tredje punktet, egenkapital. Det er rekkefølgen. Så i stedet for å betale utbytte, så holder det tilbake igjen i selskapet. Punkt 2, skaffe seg mer gjeld, sånn som disse gutta gjorde på Nordic ABM. Legg merke til alle energiselskapene som gjorde, fordi leierne ikke har kapital. Mens resterende, siste punktet, det er å skaffe seg egenkapital. Slik som XSL, det koster mye penger. Der starter jeg neste gang, i morgen. Og da skal vi se litt på fundamentalisme. Og så skal vi bruke en alternativ teori til KAPM til å finne kapitalkostnaden. Og det vi bruker der, kaller vi en sånn dividendemodell. Da begynner vi også å se på den endelige slutten. Og vi har igjen fortsatt 2 uker. Men jeg har... Det er fortsatt noe stoff vi må snakke om, slik at dere har det med dere. Og det er litt grann oppgave som er relevant underveis, selvfølgelig. Men hovedparten av oppgavene er tilknytning til allerede det som er gjennomgått. Men dere er ikke fritatt.